Her en av de første tingene vi må gjøre i prosjektet, det en VA-trasse som må legges om. Sånn at vi får gjort unna det, sånn at vi får til å jobbe på midten av prosjektet. Det vi har gjort da, de første månedene er egentlig bare sanering, grovplanering og spunting av tilrettelegging for videre arbeid. Så det er jo litt av det som er veldig greit at det er gjort i forberedende. Da. For E18 er flyttet. Vi har en byggetid på rundt 6 år. Og de 4 første årene går uten at vi trenger å tenke på at E18 skal tilbake hit. Så de første fasene går med veien sånn som den er nå. Og det er jo veldig greit for oss. Det eneste vi er nødt til å flytte inn her er jo de lokalveiene som går i området. De kan kanskje forflyttes, men det er helt annen trafikkmengde enn de 90 000 bilene som går her i døgnet til vanlig. Da. Hele veien her er dagsona, så den er 700 meter fra enden av gjerdet der, og så er 700 meter bort til tunnelen. Da. Så her ser dere mye av gamle etterlatenskaper som er gravd opp fra sanert, da. Saner VA. Jeg merket at dronekartlegging. Det er mer som et fastmerke som vi bruker når droner flyger over. Så måler vi det inn, og så bruker vi det til noe som vi kaller for en GCP. Ground Control Point bruker vi da til innpass i dronekartleggingsprogrammet vårt. Så var det vel da en ganske kjent bensinstasjon som stod i området her. Så her nærmer vi oss det området som er mest aktivitet i nå. Dette blir en stor byggegrop der at det skal graves ganske dypt under grunnvannstand. Så skal vi bygge en vanntett bunnplate som E18 skal gå opp på, som skal være 10 meter under grunnvannstand. For å holde området rimelig fritt for vann, så er det laget en injeksjonsskjerm som er boret ned i fjell rundt hele veien. Der er inn- og utkjøring til Ramstadsletta fra E18. Det er et krav at det skal være permanent adkomst. Inn og ut. Du ser den store ryggen der, den driver med kalk- og sementstabilisering. Den kalk- og sementstabiliseringen, den går ut på at det er mer som en hjulvisp som stikkes ned i leira, som da blander ut en blanding av kalk og sement for å stabilisere den eventuelle kvikkleira som er nedi der. Så er det mer å få laget byggegrop. Vi har en gravesprengningsplan som vi skal ned til et visst nivå for å bygge betongkonstruksjoner oppi de byggegropene. Og der også kommer tunnelportalen, sånn at vi får etablert påhåg på selve tunnelen en gang før jul. Sånn at vi får startet tunneldrift. Rollen min er da, det kalles for en BIM-koordinator. Så det er mer sånn at det er bindeleddet mellom prosjektering og produksjon, sånn at produksjon får de kalde arbeidsgrunnlaget de trenger i felt, da. Sånn at vi bestiller riktig fra rådgiver. Den har jo ganske høy miljøprofil, denne Vestkorridoren. I en helg, mens riggområdet har vært etablert, så ordnet de denne lille parken her, da. Til ære for prosjektdirektøren vår, så den heter for Lilleland Park. Den heter Lilleland, den sjefen vår. Du gjorde ganske bra forarbeid på å asfaltere plassen og sånt, sånn at det er ganske rent og pent på riggområdet, synes jeg da. Det området med porten vi stod her over der, så skal den nye brua bygges da, på et senere stadium. Fremtidig E18 skal gå der som vi gikk nå. I det området her er det ventilasjonssjakta skal bygges. Selve tunnelportalen til den fremtidige Høvik-tunnelen er like borte for der. Der er den kalksementriggen, så det tårnet på den holdt på å jobbe i det området her. Så det er like baka for der, da, der tunnelområdet kommer, eller portalen.
den biten her er selve portalen, mens dere går i fjelltunnel. Mens den her sprenges helt ut, og så bygges det altså en betongtunnel eller en kulvert inn til dit. Det østgående løpet da vil bli fjelltunnel ifra. Så vil det da gå to løp 1200 meter inn retning Lysaker. Dronekartlegging har de siste årene vært en revolusjon egentlig for oss entreprenørene. Og det gir oss unike muligheter for framtiden for å både overvåke vår egen produksjon og kanskje korrigere på kort varsel av det utifra de dataene som vi samler inn. Vi har forskjellige funksjoner i denne portalen vår. Vi har denne timeline-funksjonen. Sånn så Ramstadsletta ut før vi startet. Her så kan vi se hva vi har gjort. Her ser du det gartneriområdet. Så slider over, så ser du sånn ser det ut i dag. Etter vi har revet det området. Og der i Solvikveien, her som vi sitter nå, så ser det sånn ut nå. Så så det sånn ut for et år siden. Så det er ganske store endringer her. Her ser du, der var hotellet. Første området bortenfor gartneriet. Og der var bensinstasjonen. Det er egentlig ganske fantastisk at vi kan sette oss sånn og studere her. Med så enkle grep. Med, for det er egentlig ikke, det er ikke så ressurskrevende å samle inn de dataene. Eller egentlig det. Nå så går det på et par dager og nesten ikke noe kostnader. Så det er gullverd for oss. Det genereres da punktskyer av de dataene som er ganske enkel å behandle i den softwaren her. I den siste fløye modellen vår så er det, jeg tror det var 162 millioner punkter i den punktskyen. Så den håndteres her nå. Du kan jo ha en litt enklere variant, at du har en, det som kalles for en mesh, altså en sammensatt triangelflate. Du ser veldig godt hvordan det ser ut da. Der er jo data prosessert og vist bare i skyen.